Jo spilte på Lerkendal I Europa League og måtte nøye seg med det. Liga Cup-mester med Braga bare etter en... I stadion José Alvalade den 2012. Andres Politik som gikk videre på bortemål. Liverpool og Premier League, Matheus og Palinja på midten her sterke, og så det en stadion. Møter sitt store forbilde der, sånn det ser ut. Der Rubens og et par andre. Og det tilsvarende udyktig til å få renska ballen vekk her, Sporting. For det hadde de muligheten til på 0-1, det hadde de muligheten til på 0-2, og det hadde de jakku.